Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag så er tirsdag. Det er så mange tirsdag, og mappet vi spiller på heter Kondas. Det er et spiltudumapp som jeg er veldig spent på å prøve. Jeg har faktisk prøvd det en gang før i forrige så mange tirsdag, tror jeg, hvis jeg ikke husker riktig. Hvis jeg ikke husker feil, tror jeg. Ja, det er vel det samme, tror jeg. Uansett, yes, vi skal springe til midten. Vi starter opp her nå, skal vi skjønne. Oi, her har vi fått en dia. Den fikk vi dessverre ikke. Vi fikk noen leather pants. Det er vi fullt takknemlig over. Tror jeg egentlig vi skal springe bort til den her bensinstasjonen, da. Inn her, skal vi se om det er noe her. Her var det ingenting. Her er faktisk en sånn plass som der vaskebilene var faktisk. Nei, det er jo kult. Det er jo kult. Så jeg har faktisk ingen verden anelse hvor vi skal springe. Har ingen anelse. Vi får bare... Oi, apple. Det kom... That came from nowhere. Det kom fra ingen plass, det bare kom helt random. Nå tror jeg kommer bak meg her. Vi må ikke langt komme bort og så ta han. Skal vi skjønne, var det sånn? Det var kanskje en av dem på sånn. Sånn da. Greit, ok. En liten stund siden jeg har spilt sånn games også. Fikk et chainlegging, så vi tok på oss leather boots. Men nå, jeg gjorde det, vet du. Det skulle vi i hvert fall prøvd å unngått. Hæ, ligger på... What? Hvorfor ligger vi på rundt 90 fps? Ja, ja. Det har ingen verdens ting å si. Bedre enn ligger på 60. Nå skal vi bare starte den her nå. Skjer det? Nei. Tror det var noen bak, jeg skjønner for at jeg har vinduet rett her, så vinduet rett opp her. Oi. Og da kan det være at noen, kanskje lillebror min, når han kanskje er en liten dør, kanskje er oppe på trampolina, så kan det være han hilser på meg og sier hei, eller sånn. Om tilfellig, ja, rart, ja. Der er det en liten kisse, vet du, som er. Ja, men det er tirsdag, det er mine favorittdager nå. Vi må ha med sverd, så i alle fall vi ikke dør. Vi må i alle fall beskytte oss litt rundt hjem. Tirsdag, det er en av mine favorittdager, for da er det egentlig ganske... Avslappet på skolen, det er ikke så veldig mye å gjøre. Og her kjenner to stykker dø, her kjenner to stykker. Det er jo ikke noe koselig. Ok, sånn. Så bare blir det en falling TNT her, så han tar litt rann damage av fall. Vi skjønner, hvis du bare kommer opp til trappen her nå. Der. Så bare slå han litt rann ut. Da har vi teamers, etter meg. Det er jo flott da. Bare flotte han litt rann vekk, så han ikke kan komme og ta meg. Jeg har slått ned sensitiviteten litt, ja. Det skulle jeg kanskje ikke ha gjort. Men jeg synes det var egentlig litt bedre å spille sånn her. Kanskje ikke PvP-messig, men sånn generelt så var det egentlig ganske artig å skrunde. Så jeg ser ut om CVD her nå. Så kan knockbacken være litt tilbake, så han ikke kan ta meg. Så bruker jeg en fishing på den, det tror jeg. Så skjønner jeg, ok, han er et litt stikk unna. Det kunne... Kanskje, da fikk jeg layback. Herlig. Da fikk jeg layback. Nice. Springer opp fortsatt her, håper vi virkelig ikke har arrows. For da sliver vi denne. Skjønner. Skjønner, kanskje kunne jeg bare... Begynner kanskje å ta den ned med et eller annet, noe sånn slags... Nei, vi har ikke noe mulighet for å gjøre noe sånt, vet du. Det er det sant, vet du. Har ikke det. Der, får vi til å... Nei, vi fikk ikke sånn ut da. Fikk ikke. Men det var i hvert fall litt nærmere. Vi har veldig til igjen, så hvis vi klarer virkelig å klare å komme oss vekk frem her, så blir jeg kjempeglad. Da blir jeg glad, altså. Da blir jeg virkelig glad. Nå treffer jeg. Flott, så kommer vi litt langt ned bak. Det er i hvert fall veldig nice. Det er i hvert fall veldig nice. Skal vi se om vi får springe inn her, for han kommer sikkert på siden av meg nå. Kanskje. Å, nå kan jeg ikke springe med, nei. Da døde vi, dessverre. Jeg følte etter meg helt at jeg strandet eller et eller annet, men jeg vet ikke, men jeg følte etter meg veldig lenge forhold. Vi får ta et nytt game. Alright, så vi hoppet inn i et nytt game, det samme mappet som vi spilte i sted, som heter Kondas. Som, ja, det var Kondas heter jeg, ja, det tror jeg det var. Vi skal begynne midten, vi skal gjøre akkurat det samme egentlig i sted, bare at vi skal ikke springe den samme måten, slik at FPS-en din har synkronisert seg litt bedre nå. Nå ligger på rundt 60 nå, så det er flott. Yes, vi skal springe til vaskemaskinen her. Jeg vet ikke hvorfor egentlig vi springer hit, men jeg føler bare at det er riktig å springe hit. Jeg kan ingen tire twos eller noe sånt på mappet her, så det har kanskje vært litt greit å kunne kjennskap til. Fikk i alle fall en veldig kjapt her en chainlegging som vi skal ta på oss, og så skjer det en kiste, faktisk stor kiste da. Så er vi på lekeplassen her, hvor vi får et sverd, vi får leather boots, og så skal vi ta den kiste her. Så vi får også et sverd, som vi ikke skal få.
så skal vi springe bortover her nå. Skal sjekke kanskje om det er noen lurefaks, eller lure ting her nå, som er gjemt seg inn her. Ja, flyplassen er der. Faktisk ekstremt kul da. Faktisk kjempekul. Nice, den er likte jeg. Veldig flott. Nice. Sånn, chain leggings, snatches, bait med dem. Da har vi chain, masse chain her. Vi er glad i chain. Vi har ingenting mot chain. Vi er kjempeglade i det. Har et apple, og så har vi en TNT og sånn. Skal vi se, kanskje vi kan komme inn sånn her. Så kanskje vi hopper på lykken og skjønner å finne en kiste her nå. Som inneholder litt av nye mat. Og så en av den kiste som er lenger oppe her nå. Og bare gjette, valget seg. Skjønner vi litt snart, jeg tipper her nå. Og der da, der var den. Med et sverd som vi skal ta. Så er en til. Og har en chain boots igjen. Og så hører jeg en merkelig lyd. Det er en rail i den plass der. Det er en rail her. Her er vel en champion table. Det er fint å få med seg. Er det oppe her, tror jeg? Her er du, her kommer jeg en. Herlig. Er den her, eller? Woohoo! Woohoo! Ok, hva stopper vi her nå? Jeg vil ut! Jeg vil ut! Sånn da. Flott, meget. Så han sitter her om. Her er Tartu. Ok, vi får i hvert fall en Tartu. Det er noe bra. Det er noe nydelig. Får litt med leder igjen. En kake, en cooked chicken, en stick. Og så så jeg den der. Nei, det var sånne ting. Vi kjenner vi ser noe her da. Der er det en creepy coop eller et eller annet. Og her er det en vetefarm som vi kan få masse, masse brød fra. Men var det noe vann her? For da kunne det vært så kjempekult. Vi kunne bare hoppe ned. Jeg ser i hvert fall, der har du not calling eller noe annet. Jeg ser i hvert fall kanskje du skal prøve å hoppe ned her, for det er jo noe oppe her, skal vi se. Sånn. Da kommer vi oss ned her nå. Og så skal jeg prøve cobweb, og... Ah, den fungerer bra, hæ? Vi hoppet ned, derifra og rett ned hit ved hjelp av cobweb. Det er bra, da tok vi ingen damage. Det er supert. Greit, så vi skal nå bare... Oppe her, får vi enda en cobweb, kanskje vi kan gjøre det samme. Det tror jeg at dere sikkert skal prøve på. Men jeg er veldig så ta han, dere er andre, not Colin eller et eller annet kan hette. Han får jo rundt her og er på å suse rundt og... På tulla. Skal vi se nå, får vi se igjen. Ja, vi gjorde det en gang til. Det er herlig. Det er supert. Du får til. Skal vi se nå, ja. Mat vil ikke akkurat si er problemet som vi trenger nå, men selvfølgelig kan det være ganske fint å ha mat, så vi tar med oss litt sånn i dette. Skal det noen dead bush her også, men vi får dem, det er en annen sak. Eller jeg skinner ikke hjemme her, nei. Nei. Jeg skinner ikke. Nei. Ok, der. Der har vi en. Der har vi en. Hva heter du igjen? Not Colin, vet jeg. Vi ser om vi får ut å ta det. Ok. Så skjer det nå. Der. Den re ble jo bare meg som skadet, så... Åh, tusen takk. Tusen takk, not Colin. Wow, hva gjorde den der? Hva gjorde den der? Haven bare en... What? Hva gjorde den der? For en lurig faks. For en lurig faks. Hva gjorde den der? What? For en lurig faks, altså. Han der var lur. Han der var sleip. En sleip liten fyr. Nei, men jeg tror ikke vi hadde lykken på siden vår i dag. Det tror jeg faktisk ikke. Så jeg gleder meg virkelig på den neste tirsdag, hvor vi skal spille enda mer Swan Games, og enda mer neste Swan Games. Så neste tirsdag, det er en av favorittdager, en av favorittserier å holde på med. Så jeg må si tusen hjertelig takk for det så begynner om her. Det er sommer og sol ut, så jeg skal gå ut og sol meg og sånn. Ha det artig med henne og sånn, så jeg håper virkelig at du kan trykke tommel opp nå på en. Det har vært... Kjempekult om du har gjort. Kommenter, abonner, og så snakkes vi med en splitter ny video i morgen. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.